Vinterjakken din, vinterjakken. De gamle gamle. Dine ligger oppe. Ligger oppe. Loftet. Mannen min er redd for mannen. Min er redd for å miste håret. Mannen. Redd. Mist. Håret. Alle gavene. Gav ligger under. Under ligger. Under. Senga. Jeg er redd for om. Jeg er redd. Henne. Leiligheten. Er vår. Etasjen. I etasjen. Under. Under. Jeg kan miste bok. Min. Min. Bilen står. Bilen. Ba. Står. Kaféen. Edderkoppene. Edderkopp er under sengen. Hvem kom sist? Det er mye det. Mye stress. Jeg mistet en venn.